Med meg i denne sendingen har jeg blant andre M2M, jeg har Eddie Skoller og ikke minst Fred Olsen. Men først, han kommer inn i studio med en tung bør av forventninger foran utgivelsen av et nytt AHA-album. Ta imot Morten Harket! Hei. Hyggelig. Hvor vil du ha meg? Her. Velkommen. Takk. Du valgte pappkrus. Ja, jeg stoler ikke på hva du har puttet oppi her. Er ikke fornøyd med koppene våre? Ja, altså... Nei, jeg trenger litt varmt. Du, har du stemmetrøbbel? Ja, jeg er født med stemmetrøbbel, hvis det er det. Litt forkjøla og sånn. Altså, du Jeg har ikke tid til det nå, vet du. Nei, det er det. Nå skal du ut og lansere et nytt AHA-album. Ja, Du begynner ikke å bli fryktelig lei av å gjøre intervjuer, da? Altså, blir du aldri trett? Ja, ikke hvis det er med deg, Fredrik. Takk for det. Jeg skal Hyggelig. sette inn det du ba om på kontoen, og så... Altså, er du sånn at du tar på deg et jobb... Altså, nå kommer det sånn olabukse med malingflekker. Det er sånn klassisk AHA... Det er faktisk en hvit bukse med olabuksetrykk. Olabukse malt på. Men er det sånn, hjemme så går du i pene, vanlige, grå bukser og golfjakke, og egentlig er en voksen mann, og så er det, nå skal jeg på jobb, og så tar du på deg popstjerne-antrekk. Nei, jeg tror du det? Nei. Ja, men du nærmer deg jo en alder hvor golfjakken, du ser golfjakken i det fjerne nå? Den har vært veldig i de fjerne, veldig for meg, altså. Jeg tror den er fortsatt. Jeg har ikke noe imot golf, men jeg har ikke noe for det heller, for å si det sånn. Jeg kan ikke noe om golf. Men nå var det golfjakka du snakket om. Ja, golfjakken jeg snakker om. Altså, det er veldig få som spiller golf i golfjakke. Det er sant. Det er veldig få som røyker med røykejakke også. Hva med, ok, jobben er en ting. Dere er også en trio og en gjeng. Blir du ikke lei av de andre etter hvert? Blir du ikke lei av hverandre? Jeg tror ikke egentlig vi blir lei av hverandre. Jeg tror heller vi blir lei av oss selv oppi det. Og de rollene som vi veldig raskt plukker opp. Det gjør man jo. Så du slåss egentlig kanskje litt mot de rollemønstrene. Samtidig så prøver man jo å utnytte det som er bandets styrke. Der de måtte befinne seg, da, kan du si. Og du blir lei av å ikke hente ut det beste av noe. Sånn at du blir mer sånn innstilt på at skal vi gjøre dette en gang til, da skal vi i hvert fall ha det gøy. Først og fremst på en måte. Og så, nå har vi ikke fått til det nå, men det er på vei. Nei, for det går an på nervene iblant også. Ja, det er klart. Altså, du kan godt baktale de andre her nå, for de er jo ikke her, så det er jo bare... Det er jo knapt jeg. Jeg har ikke noe behov for å baktale de. Jo. Nei, men det er ikke egentlig det. Og jeg tror ikke det var... Altså, jeg var ikke lei av Paul og Magne når jeg liksom trakk meg ut av vesen i sånn 93 eller sånn. Da hadde vi lenge gått på en slags tomgang, samtidig som vi hadde hatt en av våre beste perioder. Sør-Amerika-turnéene som vi hadde, og som var fantastisk, rett og slett. Kanskje de beste opplevelsene fra den forrige perioden. Men likevel så var vi samtidig utbrent på mange måter. Altså. Vi trengte, og vi var ikke slitne i oss selv, men av alt det som på en måte gikk på skinner. Altså. Og det er veldig vanskelig å vri det rundt der og da. Altså, det er lettere å dra ut pluggen og la det renne ut. Altså. Det skal du da få gjøre gjennom et helt først og sist, Harket. Du skal få lov til å sitte her på sidelinjen og bare dra ut pluggen og la det renne ut. Jeg tror ikke du vet hva du inviterer til nå. Altså. M2M og Eddie Skoller er også med i denne sendingen, men først så skal det handle om Thor Heyerdahl. Det er sjelden førstesidestoff i verden når en nordmann dør, men det er det definitivt med Thor Heyerdahl. Hans siste TV-opptreden, den var her i først og sist for snaut en måned siden. Det er ikke så rart, han var å regne som en stamgjest i dette programmet. Se på dette. Og jeg har hatt et liv litt annerledes enn folk flest. Jeg er vel en både veldig ofte moderasjon, blant annerledes tenkende. Så jeg har lært mye av dem
som jeg synes at jeg nesten plikter å dele med andre. Tor Heyerdahl, hva er skikk og bruk på en flåte med 8 mann? Vel, ja, hva er skikk og bruk der? Det er at man holder seg ombord. Ja, vi skal minnes Tor Heyerdahl, og til det så har vi invitert tidligere direktør på Kon-Tiki-museet, Øystein Kokke Johansen. Velkommen hit. Takk. Og Fred Olsen, skipsreder. Dere var jo gode venner av Tor Heyerdahl på hver deres måte, og du har jo kjent ham veldig lenge. Det kom vel neppe som et sjokk at han døde i går? Absolutt ikke. Det kunne det jo ikke være, for han hadde jo hatt et helt år siden denne store operasjonen. Og det var jo helt åpenbart at det gikk bare en vei. Så det var jo bare et spørsmål om hvor lang tid det ville ta siden han var så gammel. Jeg vet ikke, du har kjent ham siden før krigen? Nei, siden 1941. Og jeg må jo si at liksom, jeg skal jo ikke egentlig mimre om dette, men for å vise hvordan han var, så var det en dag ute utenfor New York hvor det var et forferdelig tordenvær. Og lynte, og det luktet svovel så kraftig som jeg aldri har kjent hverken før eller efter. Og da kom Tor plutselig spradende i badebuksene, og da skulle han ut og bade for å bevise for seg selv at han turte. Sånn var han. Han var fryktelig sta mann? Ja, det er klart, men ja da. Vil ikke du si det? Jo, hvis det ikke hadde vært sta, så hadde han ikke klart det han gjorde og gjennomførte. Du må ha en stahet for å få gjennomført det Tor har gjort. Hva slags venn vil du si han var? Jeg vet ikke riktig hva... Vi hadde jo kjent hverandre lenge da, og sånn av og på gjennom tidene, for han var jo lenge i Italien, og da så man jo ikke til han så mye. Det var vel mer interessefellesskap, for han var jo 14 år eldre. Og, så jeg var jo ikke mer enn 12 den gangen med badebuksen. Så det... Men husk på, han var så engasjert i alt. Og så konkurranse... Og det tror jeg ikke har kommet frem så godt, dette at han var veldig konkurransemann. Altså, det var ikke sport i vanlig forstand, men altså, i dette å kunne klare å være foran og finne disse nye tingene, finne hele... Altså dette å omskape hvordan vi ser på verden, var jo det han gjorde. Ja, nettopp det. Hva vil dere si var essensen i det han ville bevise? Det han ville vise verden? Ja, så en av hans hovedteorien kanskje var det at han var jo opptatt av havet og sjøen, til tross for badebuksa til Fred her nå da. Men det å kunne bevise at havet ikke var noen barriere i tidligere tider, men tvert imot et kommunikasjonsmiddel som mennesker kunne møtes og treffes på. At kulturer og mennesker som levde adskilt i verden, til tross for havet, møttes, og slik at det kunne oppstå diverse ting i Sør-Amerika og så videre. Og Tors store tese, og det tror jeg vil stå etter Tor, at havet har knyttet menneskene sammen, og ikke vært en barriere for menneskene. Det tror jeg vil stå, og det vil bli mer og mer bevist, tror jeg. Du var jo på flere utgravninger sammen med han som arkeolog. Ja. Følte du at han var stri? Nei, aldri stri. Tvert imot, han hadde alltid smil i munnvikene, og det var vel ikke en dag ikke det var muntre episoder med Tor Heyerdahl, min kollega Arne Sjøsvold og meg. Hver eneste dag var en glede. Hver dag. Alltid smilet på plass. Men han hadde jo disse berømte turene sine over havene. Og hva slags sjømann vil du si han var?
Ja, det var han jo ikke fra begynnelsen av, det er i alle fall helt sikkert. Hvordan? Men han tilegnet seg jo en god del etter hvert. Det var jo ikke tvil om. Men han var ikke den fødte sjømann? Nei, tvert om. Langkrabbe? Han var ingen sjømann. Nei. Det er håp for deg, Fredrik. Jeg har vært sjømann og vet at og jeg husker en gang vi krysset på Maldivene i 82. Så krysset Heyerdahl og jeg Ekvatorkanalen med et mannskap på 5 stykker i en sånn lokal fiskebåt. Og det blåste opp noe så forferdelig. Og etter 1 time så var alle 5 sjøfolka sjøsyke, så de gikk nedenunder og la seg. Og da sto Tor og jeg til ror sammen, og da sa Tor, dette er ikke noe koselig. Og han sa, jeg er mer redd nå enn på noen annen flåteferd. Sånn at sjømann var han ikke. Nei, for han var ganske åpen på at han kunne være redd. Ja, han var det. Veldig åpen på det. Og det er et sunt tegn, synes jeg. Hva slags reaksjon hadde du da du hørte han var død? Nei, som Fred Olsen sa, det var jo ikke noe overraskende. Du går på en måte og venter på det bare. Men han har jo... nå må jeg begynne å rydde opp i hva han har betydd for meg. Og det er jo den prosessen som begynner egentlig nå. Jeg har jo vært bevisst Thor Heyerdahl så lenge jeg kan huske, egentlig. Så for meg så har han jo vært et forbilde. Og det ligger mest i hans spirit, på en måte. Og man snakker liksom i mediene om at han er borte, men er det noen som ikke er borte, så er det jo nettopp han. Det jeg lurer veldig på er hvor a-ha er der nå? Altså hvilket stadium dere er på? Nå er jo vi utøvende kunstnere, da. Hvor på den skalaen? Altså, du var 40, du sa. Jeg ligger jo mellom 40 og 50, så det handler bare om penger, med andre ord. Ja, du ler, du. Det er ikke penger for deg også. Vi kanskje skal ta et... Er det et frø? Ja. Litet, nett frø. Snakker om magetrøbbel, altså. Det er ikke spredning på den måten. Nei, det var enda godt. Og den spres jo relativt dårlig også. Det er kanskje på grunn av vekten her. Seychellene? Ja, Seychellene er den riktige opprinnelsen. Har du peiling? Hæ? Det er klart. Ja, lite grann. På visse ting. Ikke pek sånn. Hvordan vet du at den er fra Seychellene? Det er vel verdens største frø, vel? Ja. Det finnes bare der. Det er jo ikke rart den bare finnes der. Nej, men egentlig så fant man inte först på Seychellene, man fant det först borta på Maldiverna. Så den hade kommit dit. Akkurat. Och så låg den där i strandkanten och skvalpade. Men hva blir det? Det här blir en blåbär, för att dobbel säga så? kokosnöt. Okej. Så det är som... Ser du ikke det? Det ser ju lite sån ut. Men den är alltså inte släkt med kokosnöten, det är ett eget släkte. Men den hade varför driftat från Seychellene till Maldiverna, men sen så när man undersökte närmare så är den alltså opprinnelig på Seychellene, så som Morten sa. Men dette med et frø som reiser med dyr... Det kan det göra också. På många Med alle typer dyr, eller? Speciellt de som är lite hårete. Okej. Då är det bäst, någonting att sätta sig i. Vi kan ju ta ett sånt här exempel. Ska vi bruka dig? Gjerne. Du är hårete, nästan. Veldig lite, dessverre. Ja, kan vi säga sån. Nu sitter den fast där. kan jag bekräfta. Det är en amerikaner. Vi har inte några såna här dessvärre. De pleier å reise med internasjonale popstjerner. Ja, det är typisk kanske en av de amerikaner, det nya. En muldyrskleiv. Och den har ju verkligen specialiserat sig på att den kan sätta sig fast i ett eller annat pattedyr som kommer förbi. Och så vandrar med den. Och så står kanske dyret och gnur sig mot ett trä. Och så detter den av. Och detta är frukten. Och inne där sitter fröna. Och så kan de falla ned. Och så kan de börja spira. Altså, et frø... Folk holder jo på, og så har de kjøper sånne frøposer, og så ligger de noen år og sånn. Hva er egentlig holdbarheten på et frø? Det är väldigt forskjellig. Det bästa är ju om fröet börjar att spira relativt raskt. Så för alla frö så minskar ju spiredyktigheten för hvert år. Det står ju på fröposerna, bör brukas för 3 år. Men man har ju funnit gamla frö, arkeologiska funn och nedgravde. Och i hvert fall lotus har man ju beviser på att den har kunnat spira efter att den har legat i 2000 år. Och nu är det en nyhet att man har funnit frö av en lupinsort
som har legat i sån här permafrost som man tror att den kan ha överlevt helt sedan istiden. Och det var spiredyktigt. Men det är såna virkeliga undtak. Såna som... Arkeologer, du er jo professor i arkeologi. Er det noe, frø noe dere holder på Ja, med? frø bruker vi mye ved utgravninger og finner ut, hvis vi finner frø for eksempel 20-30 cm i bakken, og vet hvilken alder det er på det laget, så kan vi si at i Norge, for å ta Norge, så dyrket de bygg for 5000 år siden. Så frø forteller oss veldig mye om vegetasjonshistorien, eller hva slags trær som var her, hva slags skog det var. Vi vet når granskogen kom til Norge, på grunn av bitte små frø. Har de ikke funnet spiredyktige korn også i veldig gamle leirkroker? Jo. Langt tilbake, spelt. Ja. Har du dette som en slags hobby? Ja, nei. Men se på denne her. Denne her er som en borrelås på en måte her. Og det kan ristes av. Men den har, de krokene her, det låser den så fast. Altså, det er vanskelig å løfte den av selv med 10 fingre, liksom. Men Bjørnke, du skal vente på han på bakrommet, så kan dere ta en kveld på dette. Dette er Eddie Skolli, dette er Morten Harket. Ja, jeg hilser på dem. Ja. Kjenner dere Morten fra før, eller? Ja, vi møtte han for 2 år siden, er vel. Ok. Hvordan var det? Det var kjempekoselig. Vi var på Spellemannsprisen og prøvde å deale litt med sminkedama vår, husker jeg. Gjorde han? Husker du det? Åja! Prøvde å deale med sminkedama til... Ja, det var ikke jeg som forsøkte å deale, det var de. Med Vi smittedama. spleisa Vi litt. var litt på dealer med dem der, kan du si. Ok. Hun hadde bursdag og sånn, husker jeg. Ja. Jeg husker det faktisk endte opp i et ukeblad. Mortens nye kjæreste, så men det var ikke Var det. det sminkedama, eller var det noen av dere? Det var sminkedama. Sminkedama. Ja, Eddie, sånn er det. Du skal ikke Du forklare ender opp noe med nå? programmet her med bare folk fra musikk. Ja, det er snedig tenkt. Ja, jeg skjønner det. For nå sitter vi jo her med, i og for seg, jeg hater å si det, men det er 2 generasjoner som... Ja, minst. Ser dere for dere at dere om, ja, hva blir det, 20 år? Holde, i hvert fall nesten, holde på sånn som AHA? Håper det. Håper å være her så lenge vi kan. Har dere vært AHA-fans? Jeg var Jeg tror ikke vi- født når de kom ut med Vi har Take On Me. faktisk mellom de Nei, dette var ikke planlagt. faktisk mellom de tingene, for vi var liksom ikke født, og så var det litt sånn ikke helt riktig timing når de kom tilbake heller. Men den nye singlen er veldig bra. Hør på den lettvinte måten å snakke. Vi var liksom ikke født. Det er noe, på en måte. Det er sjeldnere og sjeldnere man kan si det, ja.